Ele ouviu que não sou jovem. Ele ignorou. Dok igen? Jeg skal introdusere bandet. På tromme, Mr. Ole Martin Ole Frimannslund. På bass, Karstein Karstein Bakke. På gitar, som Mr. Rock'n'Roll Johansen. På keyboard, Jenny Unge, Jens Nittesson. Få inn koret, de 10 aldrende menn, pluss busen. Vi skal synge en hyllest til mannen. Noen av oss er lave, andre er høye, noen har store mager. Andre er skrinne. Noen har mykje hår. Noen har det sånn som meg. Men felles for oss alle, sånn som vi synger, vi har amor. Dere får nummeret mann, mann, mann. Get off.
Halvparten av oss aldrende karene bor her på Davik. Ellers så bor vi andre på Eid, Flore, Førde eller Volde. Men felles for oss alle er at vi sier at vi skal hjem på Davik. Det er her vi har røttene våre. Det er blitt laget mange tolkinger av Ole Paus sin vise «Mitt lille land». Her kommer vår tolking av den melodien, «Mi vesle bygd». Froden er solist, og det vil jeg bare si, Froden går Maria Mena en høg opp. Garantert for å samle her på huset på en påskaft.
Hvis det er orddans i Olfoten eller Ryksund, så er enten han Ragnar Olsbø eller faderen etter hvert dukket opp og transporterte oss av gårde. Ja, hvis ikke, så hadde vi enda her på huset. Det eneste som er sikkert, det er jo at vi hadde blitt synging, og at han Karstein hadde vært på en stadig leiting etter å finne et punkt så høyt som mulig, der han kunne komme i en posisjon der han kunne dirigere oss. Og det er ikke tull engang, da ute i Kolsetvitsje, da der ble bygd skole, så ble det en sånn skjæring, der han Karstein kunne klatre opp på dette berget. Og mens vi andre var inne og danset kveldens tre siste, så var jo han Karstein ute og posisjonerte seg i forhold til å ta festlyden. Det var ikke den som jeg kom ut, og da er det deilig her i jorden, folkens. Det er jo ikke tvil om altså, mange av oss enda jo med lokale damer. Og jeg tror faktisk at synginga, jeg har aldri spurt noen med rett om det, men jeg tror kanskje at synginga var ganske viktig. For det er jo litt viktig at både hun Ragnhild, Gunnarete, Berit, Siv, Sølvi og Margun, at de på en måte akkurat skulle felle for oss karene. Nå er det sånn at flere av dere som er her i salen arbeider som politi. Og en skulle kanskje tro at oppklaringsprosenten øker etter hvert som et samfunn blir mer gjennomsiktig, og at det blir færre folk som bor der. Det trenger ikke nødvendigvis være sånn. Det skal han Jens og han Helge fortelle litt om. Vær så god! Ja, vi befinner oss nå på Finnmarksvidda, nærmere bestemt i et politidistrikt. Det heter den største i Norge, som heter Lappilola politidistrikt. Øvre Lappilola politidistrikt. Det er det eneste politidistrikt i Norge som de siste årene ikke har rapportert inn om sykmeldinger eller underbemanning. Og jeg har fått med meg politimesteren her på stedet, han Mattis Sara. Og ja, god dag, Sara. God dag, god dag. Du, politimester, det er jo et stort område du har å ta deg av. Jeg lurer litt på, har du mange tilsatt på politikammeret? Nei, nei, det er bare meg. Er det du? Det er bare meg. Jaha. Men du har jo et stort politidistrikt her. Bor det mange mennesker? Nei, det er bare meg. Det er bare meg. Er det bare du? Ja, det er bare meg. Men det er bare du som bor her, men hvem er det som står for kriminaliteten her da? Ja, det er jo også jeg. Da lurer jeg på en ting. Hvis du er forbryter på fritiden og jobber som politimann om dagen, du må jo ha en skyhøy oppklaringsprosent. Ja, jeg ligger på rundt 32%. Du skjønner at det er viktig å skille mellom jobb og privatliv. Ganske lur. Ja, jeg skal si deg, jeg er så lur, jeg er faen ikke god å ta. Politimester, der kom i døra di, så var knuste pinnvek. Hva som har skjedd der? Ja, det er bare Kare Mann igjen da. Ja, jeg så det, men hvorfor det da? Hva som har skjedd der? Det var rassia. Rassia?
din egen hus. Det var Latvia. Jeg hadde tipset meg selv. Og du kan tro jeg var forferdende stor på trappa. Ja, men... Ja, det er mulig heimrensproduksjon. Og plutselig, helt plutselig, jeg ropte jo ut inn der at nå må dere komme ut en etter en. Det kom ikke noe. Jeg ropte også noe omringer. Men det hjalp ikke. Nei, det hjalp ikke. Så jeg sto jo ute. Og der var ingen inne. Så det ble så forbannet. Sparket inn hele døra, her og da. Ja, skikkelig også, ja. Men da måtte jeg si til meg selv, vet jeg ikke hva det koster? Det kan gå an å bli tullet. Jeg må betale for en ny dør. Ja, det er vel du som må betale dør? Ja, det er det. Ja. Men du, politimester Rassia eget hus, fant du noe? Ja, så jeg gikk jo inn der, og så drog jeg ut alle skuffene. Og så blandet jeg skittenklær og regneklær, og så gikk jeg i kjelleren. Og der fant jeg brennvin. Fant du brennvin? Ja, og jeg tok alt brennvinet. Jeg tok 40 liter ifra han. 40 liter brennvin, ja. Men da ble jeg forbannet. Så det blir ikke tipset meg. Det skjønner jeg nok på, det er politimester. Ser du, var det kraftig blåveis over det ene øynet, hva som har skjedd der? Ja, det var julbord. Det var julbord før det her. Hadde dere julbord? Ja, vi hadde julbord. Det er liksom mitt ansvar. Hvem er vi? Ja, det er bare meg. Men så jeg arrangerer jo julbord hvert år. Og da ordner jeg med lokale, veier lokale, og ordner med bord, og med stoler, og med bordkort, og med taler, og... Ja, så kjøper jeg brennvin. I år hadde jeg 16 flasker. 16 flasker brennvin, og 4 kasser øl. 4 kasser. Ja, da var jo drikka i boks. Da var den i boks. Men du, politimester Mattis, Sara, hadde dere noe mat? Ja, mat, ja. Jeg hadde jo bestilt inn pinnkjøtt, og så hadde jeg kjøpt ribba. Og så lutfisk. Men lutfisk, det er jo ikke noe godt. Det liker jeg ikke. Men da skal det være noe for en hver smak, vet du. Ja, jeg får med det meste du sier. Og i år, så måtte jeg låse kopirommet. Måtte du låse kopirommet? Jeg måtte låse kopirommet. Hvorfor det? Du skjønner, i fjor det var et helvete snivet på det på kopirommet. Der foregikk seks. Seks på kopirommet? Ja! Men politimester, var dere flere i fjor da? Nei, det var bare det. Så jeg skriver det der du sier. Men, politimester, den blåveisen, kan du si noe mer om den? Ja, altså, den blåveisen, ja. Jeg sto nå... Du skjønner at i år, når jeg hadde drukket, og så sa jeg til meg selv på julbordet, at i år, ingen jobbdiskusjoner. Det er ingenting å diskutere. Men så skjønner du hva som skjer. Så drikker man seg full, og så blir man ufin. Ja, man blir ufin. Man blir ufin, og i år så klapper jeg til meg. Og da kan jeg skrive, da fikk du blåveis. Altså, jeg er forbannet. Det slo meg selv rett ned. Samme som i fjor. Men, politimester, hva gjorde du da? Ja, da heier jeg meg ut. Jeg heier meg ut, jeg heier meg rett inn i Maria. Og så kjørte jeg meg hjem. Men du skjønner, når man er så sinna, og gjerne litt fort, så kjører man for fort. Du kjørte for fort? Ja, jeg kjørte i hvert fall 130. Jeg lurer på om jeg kan skrive dette. Ja, det kan du skrive. Men så kom jeg... Men hva gjorde du da? Ja, så kom jeg på, jeg har jo laser i bilen. Så jeg tok laser.
men det skulle ikke gjøre, for det var jævla vondt. Men jeg fikk 99 på laseren. Hva sa du nå, politimester? Jeg fikk 99 på laseren. Jeg fikk 99 på laseren. Men så skulle jeg skrive ut bot, og det var jo ingen å skrive ut bot etter. Det var ingen i bilen. Nei, for jeg sto jo med laseren ute. Så jeg tok ikke jævlen der. Men det kunne ikke skje noe. Nei. Nei, men nei. Du politimester, politimester. Men i går fikk jeg tatt han. Tok du han i går? I går fikk han bot. Ja. Fikk du bot? Ja, jeg fikk bot. For hva? Ja, for det var urinering på offentlig sted. Jeg sto jo der og tullet og stod som at jeg pisset. Nei. Og så pisset. Og så fikk jeg bot. Og så fikk du bot. Og så fikk jeg bot, men da tenkte jeg med meg. Det er noe litt for jævlig. Det var jo tross alt politimesteren som holdt kuken. Froden han har to solonummer i kveld. Dere har hørt de vesle bygg. Nå kommer det andre solonummeret. Alle har dere hørt Josh Groban synge You Raise Me Up. Nå får dere formodent til tolking av den melodien. Vær så god. Sometimes I think
skal vi ha litt, kose oss litt med, en trubadur som skal spille opp for oss. Han skal få lov å presentere seg med et eget nummer nå. Han har kalt det Hybelier. Trubaduren heter Øystein Eckhoff. Vi tar igjen en god applaus. En mannsjovinistisk vise om en singel kar som er busatt i en for lita kommune. Så vær så god, Øystein. Var det noen som kjente seg igjen i det? Nei. Det der er en vise som ble skrevet tidlig i 2000-tallet. Jeg var busatt i Hardanger og jobbet i en kulturskole. Og i Hardanger, i den kommunen der, var det, ja, jeg tror kommunen var på 1000. Jeg vet ikke hvor stort det blir mange her, men Jondal var på det 4000 her. Ja. Ja. Jeg følte i hvert fall det var lite lite. Det var ikke så mye å velge mellom heller. Det var bare tid til rekene. Det var en... jeg flyttet inn i en hytte i august, og tok første støvsugingen i november, tror jeg det var. Og det der er viset som handler om mitt ønske for den tiden, og det var å få rydde opp, men helst at noen andre kunne gjerne få meg. Hybelighet. Jeg sitter her og ser på gulvet på tre paneler som er kledd i rusk og rask. Støvesugeren, den er helt resignert på denne hybelen som kunne trengt en vask. Av og til så har jeg tenkt at jeg kunne nok trengt en hjelpende hand. For i går var doen fin og blank, og i dag står den og lager en fin stakk. Ut på badet ditt og teppet bort ved peisen, det fikk et rødvinsglas midt i fleisen. Og det er ikke lenger kvitt. Ja, av og til så har jeg tenkt at jeg kunne nok så nødig tenkt jeg som kunne vært her og lagt mat og vasket opp og gitt meg fine ord. Jeg som ikke krevde penger for å gå og re opp senga og redde mitt stovebord. Men sånne kvinnfolk jeg vil ha vekser ikke hverken på tre eller gav. Men bare vent, så skal du se. Og dukker nok opp som ut av det blå. Ja, av og til så har jeg tenkt at jeg kunne nok sannelig trengt jeg som kunne vært her og lade mat og vaske opp og gitt meg fine ord. Jeg som ikke krevde penger for å gå og re opp senga og rydde av mitt ståbord. Og jeg som kunne stryke skjorte og kaste deg som var for korte og svetta ut for godt. Jeg som kunne svige moppen og fylte opp kaffekoppen med litt kaffegodt. Men folkens, er dere klar til å synge litt? Ja! Ja. Trond Viggo har noen udødelige klassikere. Nå skal vi få inn de aldrende menn.
Vi skal synge Tenk ikke. Dere må være med og synge. Tekstene ser dere etter hvert på storskjermene. Nå er det altså Tenk ikke og mene måtte stå for det du sa. Først må det sies, det er to typer torsker vi snakker om.
Den ene typen, det er færatorsken. Den er grå, den er feit, og den er fin. Det er skikkelige torskelubber. Den andre, det er den mer lokale torskene. Det kan være fine krabbetorsker, men de er små. Det er ikke så stor stas med de lokale torskene. Og da er det altså sånn i år som i år og før at færatorsken, den er ikke på Davik. Den fær forbi. Den er kanskje i Bortnen, den er kanskje i Rødstund og Leigulen, den er kanskje i Foten, i Svelgen eller på Eit. Men han er ikke på Davik. Det er altså sånn at de som driver litt vinterfiske på Davik ikke kan rekne med flotte færatorsker, men må nøye seg med de lokale torskene, og får en noen stykker av dem, ja, så må en vente til det siger fram på nye. Så sånn er det med torskefisk. Og sånn er det vel litt for dere å være publikum her i kveld, tenker jeg. Her er lite av den flotte færatorsken. Det er stort sett de lokale torskene. Dere må nøye dere med på scenen etter hvert som vi sier. Og da er det sånn at en må nøye seg med det en har og det en får. Og så vi vet det, ondt ofte lider en fiskermann, og ondt ofte lider kanskje en festmann også, kan jeg kanskje si. Men jeg gleder dere til Baduren som vi nettopp hører. Han er fra Sybde og fra Volda, og da snakker vi færatorsk. Vi har kalt oss 10 aldrende menn. Og jeg vet hva dere sitter og tenker. Aldrende, tenker dere, ja. De ser jo så godt ut. Når de trekker inn magene litt, så ser det ut som guttene er på topp og i sine aller, aller beste år. Og da sier jeg, takk. Takk for at dere tenker det. Det er veldig fint tenkt av dere. Men dere skal vite det at det er det som ser bra ut. Ikke nødvendigvis alltid er det. Vi er i forfall. Plagene de har sett inn deg for lenge siden. Og da snakker jeg ikke om bagateller som at enkelte av oss har blitt litt tynne i håret. Altså blommen og egg. Vi hadde en runde på øving der vi sette oss ned og snakket ut om plagene. Og det var ikke lite, og jeg kan nevne noen av dem. Vi hadde 4 dårlige rygger. Vi hadde stiv hoft, vi hadde brekte ribbein, og det er alltid helt ribberert, tror jeg. Vi har generell stølhet i kroppen. Vi hadde tilfelle av podagra, altså urinsyregikt. En ville snakke ut om en livsstilsframkalt diabetes. Det svikt på både syn, hørsel og generell dømmekraft. Vi hadde en solid lyskestrekk. Og så hadde vi trykkfall i dreneringsavløpet. Det var hele linja. Som dere forstår, det er altså gale. Det er så gale at vi burde ha vakthavende lege med oss på scenen og sjekke oss både før, under og etterpå, og ikke minst etterpå. Det er altså på alle vis et svagt mannskap Runa måtte ha nøye seg med, og jeg tenker at når han kaller oss 10 aldrende og ikke 11 aldrende, så er det vel fordi han rekner med at minst en av oss kom til å bli syke her i kveld. Men nå er vi nå her, her på scenen, og vi kan spørre oss, hva er det egentlig som binder denne gjengen her ihop? Jeg, selvsagt, er det oppveksten vår på Davik, og det handler om veldig mange sunne fritidsinteresser. Fotball, svømming, korps, fjell og fiske. Trude eller det.
glemme det en kveld som dette her. Jeg tør si at vi var en ualminnelig feststemt gjeng. Vi festet på Davik, og vi turnerte til Kolset, til Olfoten, til Svelgen, Eid. Vi var fjorden rundt, vi var på Marøyna, vi var på Linjehytta, og vi leide Okstad. Og da blir jo det store spørsmålet, hva gjorde vi på disse festene her? Jeg, vi sang. Vi sang og vi sang. Og kanskje var det en litt spesiell type synging det handlet om, og som dere har sett og får se mer av her i kveld. Det er synging så sterkt at det er helt i grenseland til rupping og brøling. Vi sang, og Karstein, han dirigerte. Han klatret, eller ble stablet, på en bil, oppå et steingjerde, oppå et tak eller noe annet, og så dirigerte han. Han dirigerte med en sånn intensitet, og med en sånn innledning, at jeg tror hver enkelt av oss stod der og sang og brølte, faktisk trodde det var fint. Han gjorde oss bedre enn vi var, og det trengte vi. Best kjente her i bygda, det vi må kalle heimebana vår, var vi vel kanskje for et spesielt type fredagsfester, som endte opp med at vi ekspederte Nordfjorden, da den kom til kai grytidlig lørdagsmorgen. Nå er det jo sånn at det som skjer på fest, det bør bli på fest. Og sånn sett vil ikke være rett av meg å fortelle noe fra dette her, og såpass til diskresjon bør jeg vel kunne vise. Men la meg nå likevel nevne en lokal kapasitet, så han Paul Jarle Kristiansen, eller Pallen, som vi ofte sier og synger til ham. Han var jo selvaste sjefen for båtekspederingen hver lørdagsmorgen i sommerhalvåret. Og da ser vi han før oss i en rosa kåpe han alltid hadde på seg, også på slåmaskiner. Slåmaskiner var et mesterverk fra Honda med vogn. Og på vogna der satt vi. Slåmaskiner hadde høyt turtall, gav masse lyd, men hadde veldig lav toppfart. Det var helt ideelt for oss. På vei til ekspederingen av Nordfjorden så leder altså Pallen an på slåmaskinen. Men ofte hardt presset Steffen, som da stilte med hest og vogn, og et konkurrerende lag av festdeltakere som ville ekspedere vogn. Det var harde tak det, det var kappløp, særlig opp og ned presset bakken, men vi holdt humør oppe og nervene under kontroll med kraftig, altså, på orkesterplass for å bivåne dette her, grytidlig hver lørdagsmorgen, var selvsagt de som bor i byggefeltet. Og en kan tenke seg at det vokst fram en betydelig skepsis til de framveksende slekter generelt, og til hamrere spesielt. Med rette kan dere kanskje legge til. Skepsisen var så stor i byggefeltet at jeg tror vi kan si at flere av oss aldrene her i kveld hadde vært gifte et par år før. Hvis vi ikke hadde møtt denne skepsisen, når vi etter hvert skulle begynne å fri på damene fra byggefeltet. Dette også gjelder kanskje særlig broen min og jeg. Ja, fest og moro, sang, ja vel. Hva slags lærdom i livet kan en slik oppvekst gi? Kanskje ikke så mye, tenker vel dere. Men jeg sier tvert imot. Vi lærte mye både stort og smått, innsikter som har kommet oss mye til hjelp senere i livet. Da vi på nattestid sto på ferjelemmen på isene og kjærte den opp og ned mens vi sang, så lærte vi jo at ting går opp og ned her i livet. Når vi sang i tunnelen, så lærte vi jo at lyden bærer jo langt, for
mange brønn i dag. Da vi danset limbo inne i tunnelen, så lærte vi at hvis lista, eller veistikker da, som det var i dette tilfellet her, ligger for høyt her i livet, ja, så kan du jo alltid danse under den. Ja, så er jo pålåkeren av kjørten din. På Marøyna lærte vi at øl, jo, det er godt med øl, men at vatten også faktisk er viktig her i Lund. Da Ole Martin og Frode brukte opp alt vatten vi hadde med på Stella Permanentgrønna. Så snakker vi altså om sjamponering, balsamering, kylling og kylling. Så lærte vi at det er mulig å pusse tennene med øl. Abladet fikk pøpp til pøppsko i julegåpen. Alle mann. Glatte viste det seg. Og Jonny etter tre solide fallkastet skoer på sjøen. På femte juledagsdansen på Kolset. Så lærte vi jo at jula var ikke helt det påfølgelig. Og det var den verden femte jula. Så ja. Veksten på Davik har gitt oss mange viktige innsikter her i livet. Vi har altså felles oppvekt her i bygda, og det som overbinder oss ihop, både vi ti andre og dere som er publikum her i kveld, er jo at vi er glad i bygda vår. Vi er glad i plassen, og ikke minst i folka som bor her, og som er her i helga og høytiden. Vi har det godt her i bygda. La oss nå likevel koste på oss å være litt selvkritiske en sånn kveld. La oss spørre oss, hva er det vi mangler her på Davik? Hva er det Davik kunne vært bedre på? Ja, vi mangler publisitet. Vi mangler synlighet i media. Alt for mange her i landet vet ikke hverken hva eller hvor Davik er. Når folk spør meg hvor jeg kommer fra, at jeg sier jeg kommer fra Davik, så spør folk, Davik, er det der Ingebrigt David er fra? Dette er ikke bra, og noe må gjøres. Og nå har jo noe også blitt gjort. Vi har hatt flotte innslag fra Davik, både i Norge rundt, og i Norges herligste. Dette er jo veldig bra, men det er ikke nok. Og vi mangler det aller, aller viktigste. Vi mangler det som skiller en bygd fra evig lønnsle til evig berømmelse. Vi mangler besøk av Oddgeir Bruaset og innslag på der ingen skulle tro at noen... Det er utrolig at han ikke allerede har vært her. Men nå bør han i alle fall snart komme. Og nå har det seg heldigvis sånn at jeg har tatt kontakt med Bruaseten for å ordne opp i dette her. Det er synd å si det, men Bruaseten var innledningsvis helt uinteressert i å komme på Davik. Å lage innslag for bygde med flere enn 100 fastboende innbyggere, det var helt uaktuelt, sa han. Men da argumenterte jeg imot. Jeg sa for det første at her er jo så baksolt at vi knapt ser sola hele vinteren nå. Selv ikke færetosken stopper opp her. Og når raset går i stranda, ja, så er jo hele bygda isolert. Og bygdefolket har jo måttet klare seg halve vinteren uten telefondekning. Og da snudde Bruaseten. Det måtte bli program. Og Bruaseten har allerede vært i arbeid, og jeg er glad for å kunne si det til dere i kveld, at vi skal få høre litt av det han har kommet fram til så langt. Og hvis teknikken er med oss nå, så skal Bruaseten være på linja nå. Hører du meg, Oddgeir Bruaset?
Ja, jeg hører deg klart og dydelig. Ja, nå du direkte inne fra festen vår her på Davik, og jeg tenkte at vi kanskje kunne få høre litt på det du har fått til så langt. Ja, det skal vi få høre. Nå kjenner jeg. Midt i Nordfjord ligger den vestlige bygda Davik, på sørsida av fjorden. Siden eneste vegen til bygda ofte stengt, og telefonnett der nede, lykte bygdefolket være varsomme og prøve å unngå at ulykker oppstår. Bygda kringsett av 1000 meter høye fjell, som så bratte at en kyr som en gang gikk seg utføre på tungeskaret, landa på garen Sigletatt. Kyra var heldigvis like frisk, og dessuten klar til mjølking. Her og ingen andre stater vil bygdefolket på Davik leve. På Davik vil det være all sin dag til endes. Hverdagene blir arbeidsame og tunge for bygdefolket på Davik. Men nå i påskeveka samler de seg til fest, og da alt slit glemt. Det de lokale guttene som underheld. Laget som arrangerer festen heter ungdomslaget, selv om medlemmene ikke kan sies å være så unge lenger. Ja, dette her høres jo veldig bra ut, det orker du har sett. Her det godt i gang, hører jeg. Men nå det vel sånn at du ofte fokuserer på en enkelt person i programmet dine, og har du kommet noen vei med det? Ja, det har jeg. Nå skal du bare høre. Langt opp i lia i denne bygda, langt fra folk, bor Helge Bakken. Rektor og kyrkesongar, ja, langt fiskar. Hytta han bor i har Helge bygd selv. Rundstokta nok på det høye taket har han selv hogget ut i skogen. Og torva på taket har han selv skåret ut og håret på plass. Her midt i naturen trist han som best. På skolen lærer han barna om salting av sild og om slakting av sauer. Han lever som han lærer. En morgon kan han først reise på sjøen og drage et nattas fangst, som han deler ut til trengde bygdefolk. Så venter jakta. Få ikke hjortene som har sprengt seg av at Helge time etter time har vært etter deg oppfattet et jakta. Når hjorten så felt, ber en til bygda over sterke skuldra, og slaktet unna gjort, ventar kvile. Da setter han seg på terrassen og ser sola falle i vest, medan han klimprer på gitaren, og kanskje skriver en sang til neste bygdakveld, som han kanskje framfører selv til storskyss. Dette var det jeg hadde så langt. Ja, dette høres jo veldig bra ut. Takk til deg, Olga Brugaset, som ville dele dette her med oss i kveld. Vi skal synge Venner. Deretter så kan ta til en pause der dere kan gjøre nødvendige æren til barn og åpne av de som ønsker å få tak i nye forsyninger. Pausen blir på rundt 20 minutter, men først det kvelden egentlig dreier seg om, vi synger Venner.
neppe hva en rådmann kan få ut av seg. Vi er jo overlykkelig for at vi har den her, i det minste. Vi skal gå videre i programmet. Det skal vi. Nå er det slik at våre bedre halvdeler, de har ventet og ventet og ventet på oss nå faktisk nesten siden. Vi har vært utilgjengelige for eneste helg. Hun Siv til Jonny, hun sa det at Jonny har vært på sjøen nå 8 år, aldri vært hjemme på Oska. Han først er hjemme på Oska, så han pinet det vekk likevel. Du skjønner at dette her sakene, det blir større og større. Nå er det slik at på Davik så har vi ett busstopp. Som Tele. Det busstoppet, det finner dere på skolen. Det er samlingspunktet, der stopper bussen, og der går bussen. Han går egentlig forbi alle andre plasser. Så du er nødt til å stå på skolen. Skiltet her skal indikere skolen, eller busstoppet. Tenk dere, gradestokken, krypbonde nu. Det er bitterende kaldt. Her er noen karer som står og venter tidlig en måned med busstoppet på skolen. Stånda er kalde. Og ideene kan bli mange. Mange har prøvd mye rart. Jeg tror vi tenker mot han Tommy år, så står vi hjemme her med deg.
er du? Du er lektor. Du piner det. Assisterende rektor på ungdomsskolen i Naustdal. Mentor? Din tredje. Det er i Naustdal. Nei, du tredje. Naustdal. Tredje. Nei, hei, hei, jeg lengter! Og Volvo Sonata har... Fett! Seks kaffelokke! Fett for kaffelokke! Den tok du jo. Jeg tenker du har sett mye på TV, du som var 20 år gutt. Sånn, for du var jo ikke ute og drev med rampestreker, du. Nei. Jeg velger på noe ikke pisser på strømgjøringen. Nei, det var de og ditt som manglet. Men fortell meg da, hva er verden med dere 20-guttene oppe i løkene drev med? Knutsen og jeg på fellesskolen. Ikke rart de gikk sånn da. Ja, ja. Til bussen går forresten. Jeg vet ikke. Vet du ikke? Vet du, den var litt av blø. Slutt, din penge, men du blør meg ikke. Jo. Nei. Jeg blør, blør virkelig. Kom her, så. Nei. Nei. Hva gjør vi i kommunen, da? Og så er det tydeligere. Hva du gjør vi i kommunen, da? Rådmann! Ja. Tenker du selv? Jeg spør, du svarer. Tenker ikke du selv at det er passelig for en rådmann å stå her? Du kan få stå her. Nei? Vet du hva? Nå er jeg faktisk begynt å fryse. Jeg har ikke tunga. Hvor er det ikke tunga? Og jeg fryser da. Tok du. Tok du? Jeg har fått på meg! Har du en leiter til? Samme mann, to leiter da. Og ikke noe offisiell røyter. Nei. Men du, vet du det? Tosk? Kaller du meg tosk? Kaller du meg tosk? Jeg står her og fryser på hendene. Jeg er tunge. Vet du? Nå skal du, ja gud, nå skal du få se, nå skal vi slå to flug i en smekke. Jeg fryser på hendene, du fryser på... Skjær. Pfff! Gode greier, og så gjør det sånn. Og da, Mr. Tom Johansen, ha en fin dag.
er litt oppgave av Johansen da, sånn at jeg må, nå må jeg litt lese at jeg er på rett plass her. Men, vi skal... en ny allsang, en sang som dere alle kan. Frode og Rune er solister på versene, og jeg håper at alle er med å stemme i nå. Dere ser teksten på skjermen. Det er 10.000 tommeltotter! Halleluja!
I motsetning til mye av det en har hørt tidligere i kveld, så er det dere nå skal få høre tufta på sannferdige historier. Så, vær så god til gitarkammeret. Okay, guys. Kim, så begynner. Du har vel kanskje hørt den før. Nå gjør vi som så mange før. Og stiller opp og synger halleluja. Men denne gang med poesi, for vi har ni må få si, som hendte her i bygda før i tiden. Halleluja, før i tiden. Halleluja. Og store søster hadde mistet trua. Likta avling mykje tjas, var bondelivet ikke stas. Så mager gutten sang, og halleluja. Steg seg fram i mørket og rukket slett. Det var selvsagt mye styr med mat til meg enn to små dyr. Så mye høy kunne ønske. Halleluja, de kunne ønske. Stemninger i fjøset av halleluja.
vår natt kald i 97 låg Månsemann på huttetur. Han hadde hengt seg sjøl i stutevannet. Den andre stuten sto og så på han som framfor krybba lå og rauta høgt og sårt, og han fjøsen kall og tom, og drifta den er heilagt om, som høver meir et liv i lektorstolen. Og stut og sau er heilt i plass, når storfe fjøs gikk redd i dass. Nå megrar sauen, sjå nå, halleluja! Halleluja! Spesialist i å drage S opp av ermet. Dere skjønner jo det at det han lukker disse andre karene med, det er jo signere, ikke sant? For å fordele skudd. For enhver idiot skjønner jo det at det blir jo et oppgjør på kammer sitt. Jeg skal ikke si hva de egentlig sa da, men det var jo at noen av dere skulle spille et eller annet innslag. Det er jo det kjæreste voks. Men OK, helsikes balle! På slåmaskina, mens vi satt bakpå og sånn. Det var sånn det var. Så er det jo sånn at noen ting endrer seg, og noen ting består. Det er gått mange år siden Nofjord 1 kom opp om Dragset Kaira. Slåmaskina står i 7 steiner, ellers så hadde denne gauken ballen. Kunne svinge dere hjem igjen etterpå. Vi skal synge en sang om ballen, så er det gekken vi står om. Kommer til tonen av Trondviggo, og nå må dere være med og synge på ballen. Og ikke minst, se antrekket så ballen kommer. Ballen, ballen, ballen.
som i lag med oss kunne tenkt at vi hadde arrangert en fest. Men det at vi skulle arrangere en fest med underholdning, annet enn synging med gassen oppi tredel oppi gardintoppen oppi, det er det vel kanskje ikke mange som hadde tenkt. I salen her i kveld så er mange ifra Davik, men her er også en del tilreisende ifra andre bygder. Med våre kommunikasjoner så er det lett å komme seg fram og tilbake. Men vi ble nok likevel litt overrasket da vi så påmeldingene og så at vi skulle få gjester helt ifra Finnmark. Godt folk, rett ifra Vidda, ta vel imot Antistati og Fylkeshetta! Men dere sitter her og glor. Dere har vel kanskje ikke sett han reindriftslederen her i bygda. Han Skorsteinshetta. Det er så liten, halvfeit same. Kulat mage. Og hele hauet full i fett hår. Ja. Det håret seg fett, altså. Ja, du tok den, du, ja. Han er jo en ungen skrue, han der Skorsteinshetta. Han rykker alt han kommer over. Og han kan rykke mosa. Og han kan rykke græs. Og han rykker lav. Og han er vel den eneste jeg kjenner som blir høy på lav. Jeg synes ikke han så høy heller. Så det går nok bra. Vi kommer inn under lav, han der Skorsteinshetta. Hei, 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 hei. Det har jeg! Nå kjører man Skorsteinshetta! Hei, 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 hei. Men, var det noe musikk det på dampen? Det var musikk på dampen. Ja, var det musikk på dampen? Jeg husker det musikk på dampen. Var det musikk fra Vidda? Ja, det var fra Vidda. All god musikk stammer fra Vidda. Ja, det er helt greit. All god musikk stammer fra Vidda. Skal vi bevise det for dere? Ja, vi skal bevise det for dere. Det skal vi gjøre helt sikkert. Du, din helvete samer om meg.
middag. Men nu, Antistadiet. Ja, kan se på. Har du flera? Vad har han den helvete körsablan? Olaf är mycket vann. Det är sådant kassas körsablan. Han är Olaf Stedde. Olaf Stedde, ja! Han har ju den vildvandrar samman. Den är förbidad! Den är förbidad. Och så den sätter upp i körja och håller ballongen gå. Ja, den är förbidad. Han är en inte julis som kommer med besanget till allsammans. Vi hade ju inte någon
han heter Rune Myrvang. Gi han en stor applaus. Denne kvelden her blir foreviga på DVD, eller skal forevigas til en DVD. Til å hjelpe oss med det måtte vi på Eid. Han heter Kyrre, og han har hjelpet oss med filminga. Få litt farge i ansiktet, så har Tine Sørland og Marie Bakke hjelpt oss med sminka. Da er det slik at på enhver sånn avslutning så må vi prøve å oppsummere. Og min oppsummering, når jeg skulle ta ut en sang til den siste framføringen her, da måtte jo det selvfølgelig bli Jahn Teigen sin Optimist, som på vegne av meg selv, på vegne av orkesteret og alle som har vært med, så har vi tenkt å ta Optimist, og kanskje, hvis dere er ikke, og vi tar en intro, og dere klapper meg. Jeg står i mørke, skinner lyset i det fjerne. Det er så kaldt, jeg søker varme fra en stjerne. Jeg tenker opp meg, jeg lever, for jeg er en optimist. Jeg kan et håp, jeg kan jeg gå og ikke minne. Det finnes en sol, jeg som sola skal begynne å skinne. Som må jeg opp. Og jeg leder om og om og om igjen. Jeg har en drøm om å vare på hverandre.
litt noe om Rune sitt initiativ og han Rune sitt pågangsmot. Han Rune, han har vært initiativtaker. Det er han Rune som har vært pådriver. Og det er han Rune som har hatt mot oppe med oss når vi på, og det må jeg si, på onsdag når vi er 31 og skulle begynne å hanke inn dette her, når vi begynner å bli deprimerte. Det var Runen som heldt oss oppe. Vi skal snart levere han Rune tilbake til hun Hilde. Men før det så har vi en symbolisk helsing til Runen, for det er faktum er at vi har hatt en knakende moro. Jeg har jo latet, så det er til å bli med rett opp for meg, nå er det øvig. Men dere vil jo ikke fatte hvor moro vi har hatt det. Det er det samme tyleprate som var for 20-25 år siden, og vi har faktisk hatt en grådig moro. Og nå så er det like før Trubaduren spiller til det opp, og vi håper at dere blir her i kveld, og at dere koser dere i lag med oss resten av kvelden. Men jeg går en helsing til Rune, og så deretter, så skal Kassen, selvfølgelig så må jo Kassen overdirigere. Synge a cappella, det vi egentlig er, en fattig mondring. Fattig hundre